Ja, rätta upp I alla fall. Jag sitter sån. Ja, men inte det du må ikke være helt slapp I handen heller liksom. Du må være litt. Men vi kan ikke sitte som to sånne duster. Det må se ut som vi har gjort det før eller der. Okej, okay, greit. Vad ska jag göra då? Det ska være rent, det ska se innbydende ut och det ska appellere lite kvinnelig sexualitet. Det ska ikke være avkledd på en måte, men det ska være innbydende. Her ska det være, her ska det skje. Okej. Okay. Och det ser ut som att vi håller på att klä oss. Så den andra handen är på mig ett annat sted. Inne I skrittet. Är det för dig? Ja, låret greit, men ikke gå innover. Nei, nei, nei. Det ser sånn grafset. Jeg synes det ser grafset ut. Nei, men sånn at den bare der inne, liksom. Ja, greit, ja, greit. Men ser du hånda di bak der, da? Hva? Ja, fint, da. Sånn? Så, og at jeg tar av meg litt også. Skal du vise puppen? Nei, nei, jeg skal ikke vise puppen. Jeg bare tenker at det kan se ut at puppen her, men den skjult. Den det lekkert gjort, på en måte, men den Jeg forstår sånn. Det sånn, da, men da blir det gærent at du har den der. Ja. Hold det heller utenpå her da. Altså det ser mye cleaner ut, det ser vennligere ut liksom på en måte. Kvinner tenner mer på det. Ok, det greit, sånn. Greit. Se hvis du det du mener. Og jeg synes det fint at du ser sånn, skjønner du? Det må ikke være sånn knølete, krøllete her. Sånn. Okay. Ok. Og så legger jeg den der. Så bare legger den sånn, til forlater. Sånn på vei. På vei greit, men bare legger den til forlater. Ja, ja, ja. Tilfeldig. Men sexy. Rett alt da. Ja. En. To. Du kan ikke ha den selvutløseren I bildet.